3, 2, 1, velkommen til Morpodden. Det blir nesten horpodden dette her. Ikke enda. Vi ser hvordan det utvikler seg. Det er godt å så på Bjørn da. Jeg så på Bjørn, ja, ja. Hallo. Jeg ikke frekk da. Nei, Mona Bjørn, det liksom ekspertpanelet. Vi hadde jo, vi har jo kjørt en podd som var liksom blandet følelser når vi skulle poste det. Ja, ja. Det var godt vi postet dem fort. Ja, ellers tror jeg det går med det, for det var ikke så drøyt det vi pratet på. Men samtidig, vi prater liksom på ting som ikke er så lett å prate om alltid. Ja. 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 Det er derfor det gikk lett for oss da. Ja. Jeg synes det er flaut det. Ja, du bryr deg ikke om noen ting da. Jo, det finnes sikkert noe jeg bryr meg om da. Der er du er der liksom, det er bare grenseløse Bjørn. Så vi skal nok til slutt klare å finne ja. Jeg tar den utfordringen der, ja. G-punktet altså. Åh. Oh. Nei. Åh, oh, nei. Skal det være kjedelig i dag da? Ja, nei, men da fortsett da. Sist så pratet vi litt på at folk kunne sende inn noen spørsmål og sånne ting, så jeg har allerede fått en del inn på Snap her, og så har vi fått noe på mail. Mm. Mm. Så jeg vet ikke, skal vi bare dra i gang med at du leser opp den mailen, Mona? Ja, den skal vi starte med den lange. Ja, gjør det, for du er den eneste som har IQ blant oss her. Oh, ja. Så da er det du som får leseoppgaven. Da. Du får mye veldig sånn ufortjent skryt her nå. Jeg har ikke kommet 2 minutter inn i podden en gang. Ja, ja. IQ og skryt, ja, jo, ja. Det går det. Jeg synes det er for oss. Ja, for oss. Ja. Da setter vi over til Mona. Vær så god. Skal vi se om jeg kan noe lese da. Si noe lurt. Hei Nordpodden. Først og fremst vil jeg takke for en veldig inspirerende og gøyal og lærerik podcast. Dere oppfordret oss til å komme med spørsmål, og jeg har noe jeg lurer på som jeg er litt fløv over å snakke om. Men kanskje dere kan hjelpe meg. Jeg var på byen forrige uke, og der møtte jeg en veldig kjekk ut på dansegulvet. Han var helt rå til å danse, så han charmerte meg helt i seng. Nei, jeg mener i senk. Da det stengte, ble jeg med han hjem. Problemet er bare at han ville at jeg skulle suge han. Vanligvis liker jeg å gjøre det. Og jeg har vært i 2 andre forhold der jeg... nei, noe fader. Jeg har vært i to, vært i 2 andre forhold. Ja, for nå ble det feil på... Ja, men det er ikke feil på forhold. Ja, for du driver på screenshoten nå, vet du. Ja, det, men da stengte jeg. Problemet er ja, at du... og det pleide å gjøre daglig i de 2 andre forholdene. Hæ? Spiller. Ok, ja. Men han der hadde noe hvite greier på penis, luktet og smakte noe helt forferdelig. Hva er dette? Kan det ha vært en kjønnssykdom? Det var sånn klumpe liksom, under forhuden. Han er 32 år og heter Truls. Det har jo ikke så jævlig med å si da. Nei, ja. Det er ikke det som er problemet her. Klumpa eller fatto, tror jeg det er Truls. Hva er det ikke har mye å si, Bona? Jeg synes det er flaut å fortelle han dette. Men jeg brakk meg nesten da penis var i munnen. Å, fy faen. Det luktet så ekkelt, så jeg holdt meg for nesa da jeg holdt på. Det burde han ha reagert på da. Jeg forsøkte. Ja, det, vet du, det hadde jeg merket til. Det hadde vært litt rart, hvis du bare, ok, nå dykker jeg. Ja. det luktet så, ja, jeg forsøkte å skjule det for han. Jeg ville ikke såre han liksom. Hele opplegget var bare pinlig, men jeg følte at jeg måtte fullføre. Det gikk litt bedre etter at jeg hadde klart å slikke han ren. Oh. Jeg har fremdeles kontakt, og jeg er både betatt og nysgjerrig, men vet ikke... men jeg vet ikke om jeg har lyst til å ha sexmann lenger. Har det noe råd til meg? Er dette normalt? Skal det lukte og smake slik av en gutt? Kan det hjelpe om man omskjæres? Og hva er det? Det er 10 år imellom oss. Synes dere det er for mye? Hilsen Trine, 22 år. Her har vi en del å prate om. Der har vi en del, vet du. Og her er det utdanning både til Trine og til ham Truls. Og så når vi sier omskjæring, så skulle han vært, du skal ha kappa snoppen til han. Det er jo litt å gå hardt ut da. Du, unnskyld meg, det lukter vondt av kukken din. Kan det være så snill å dra og omskjære deg? Ja, jeg tror jeg heller kunne ha sagt det. Og så, jeg kunne ha taklet det med skjeen godt. Altså,
hvis noen har sagt det, så tenkte jeg, ja, i hvert fall. Men den omskjæring, da kunne jeg sagt, kan vi gå i dusjen? Eller kan vi... Nei, altså omskjæring kommer i andre rekke, ja, kanskje. Ja, det vil jeg nok påstå. Så på vatten først da. Men vi kan da tenke oss hva dette er, og da kaller vi det, hva kaller vi dette fenomenet for øyne som kjent for gutter? Det kukost. Blam, pam, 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 pam. Og han har drevet og danset hele kvelden, har han ikke? For jeg, du, dere er kjent med diskomus? Nei. Nei, for det blir jo noe av... Fortell litt detaljer her selv, for jeg har aldri... Hva jeg kan tenke... Diskomus er jo omtrent det samme da, hvis det du har drevet å danse. Nei, men du må detaljer hvordan ser jeg ut og hva... Nei, det er ikke grafisk. Jo, ja, men så, nå, vi vet hva diskomus er, men jeg vil bare at du skal prate om diskomus. Å nei, for jeg vil ikke prate om diskomus. Men jeg kan tenke meg... Der går grensa di. At det kan jo være... Noe av det samme da, at du har drevet å danse her, ja, men du får jo ikke kukkost av noen timer på dansegulvet, for den skal ligge litt altså. Det er ost, det skal ligge og godgjøre seg. Ja. Så jeg tror da vår lille venn Truls her har da glemt å kanskje, ja kanskje har dusjet før disco, det vet jeg ikke, men Truls skal vaske junioren vesentlig neste gang. Ja, for altså... Han kan jo ikke vaske henne. Nei, for kukkost er ikke noe som kommer over natta. Nei. For i så fall så har det et problem. Fy faen. Så, men for å si sånn, så vi aller fleste har jo på en måte vært i forsvaret og vært ute på steder der, altså, som ikke får vaskere på en stund. Da. Mm. Ja. Og da vil du observere da, liksom når du går på døgn 5, 6, 7, 8, og du på en måte ikke har hatt ordentlige fasiliteter, så kjenner du etter når du pisser. For normalt sett så drar du på en måte forhuden litt bak når du pisser. Ja. Og da finner du en back, eller du finner et eller annet, og så gjør du den, for dette er helst, du skal ikke gå. Nei. Du skal ikke lukte av underlivet ditt. Truls. Nei. Og så, du kan jo få infeksjon av det også. Ja, det er ikke sånn det skal være. Nei. Så, men jeg tenker også, han kan jo ha hatt sopp da. Ja, men hvis du, altså igjen, så det er jo litt lettere for gutta å se på junioren, enn å få dere å se på hønemor. Du, for kutt inn der nå, husk på at jeg har et spørsmål om Mona nå, som er sykepleier etterpå, noe jeg lurer på, angående sopp. Ja. Så må jeg bare gå tilbake til den. Så jeg ser jo det på en måte at det er litt lettere, vanskeligere for dere jentene å holde visuell kontakt med lemmen deres, kontra gutta. Ja. Så jeg mener en hver normal gutt, hvis den da har sopp. Så bør han ha merket et eller annet. Altså, en ting er den lukta, annen ting er altså, at kløe, ser, kløe at det ting nå ser, og da putter du ikke den i munnen på noen andre. Nei. Hvis du har observert at det her... Men han må jo ha pisset i løpet av kvelden på disco. Ja, og da vil jeg tro at hvis det er sopp da, så kinner du vil jo... Ja, men at han nå uansett har sett at kukken ikke var ren da, og likevel dytten i munnen på noen. Jeg tror vi må ha en Truls her, ja. Å prate med ja, da, ja, for dette forstår jeg. Si fra, så skal han få se hvordan det er, så skal jeg spare en uke, jeg også. Skal han få se hvordan det er. Enten eller så kan du på en måte ta med den i dusjen og vise hvordan du gjør det. Hvordan du vasker rent ordentlig. Kanskje det hadde vært snillere, ja. Men altså, hun stakkars Trine da, som velger da å fullføre hun da. Hun skal ha for innsatsen. Og hun vasker han regn. Ja. Fy faen, liksom. Det er jo neste menneske vi må ha inn. Det er neste menneske vi må ha inn. Ja, for hun må vi ta en samtale med. Hun er gæren. Hun var ikke kresen da. Jo, men vi kjenner jo Katrine, så for det vi vet, så altså, kan godt at hun er, altså, på en måte... Ja, det kan jo hende du var i en sånn... Ikke så bereist. Ja. Og så tror du at det er normalt, eller... Altså, jeg vet ikke. Jeg vet ikke, men... Nei, men Trine, det er ikke normalt. Nei, det er det ikke. Men hun følte jo også på at hun måtte fullføre jobben da, så det kan jo... Vi vet jo ikke hvordan settingen var sånn sett, hvor... pressa, hun følte seg... Nei, men der må det være noen grunnregler. For altså, hvis jeg handler i en sånn situasjon en gang til, løp motsatt retning. Ja. Løp. Mm. Ta med deg væske og flyg. Ja. Og det er ikke greit. Det gjelder hvem som helst av damer og kvinner. Hvis du finner deg tilbake og staker noe, det er at den lufter, eller at det ser sånn ut, eller et eller annet. Da er det ikke noe dårlig person, eller grisete, eller stygg, eller et eller annet. Hvis du sier at, jeg vet hva, nå... Dette i luft, eller dette ser sånn og sånn ut, eller et eller annet. Det er jo for samme gutter med dåser, da. Jo, men det er mer vanlig, da, med utflod hos damer. Altså, å få sopp, det er noe de aller fleste jenter får gjennom livet sitt. Mm. Ikke sant? Da vipper det en sånn tablett opp, gjør det ikke det? Jo. Ja. Eller krem. Eller krem. Ja. Men da, det kan jo på en måte noe som kan skje, og så kan det plutselig få, altså at det ikke er så lett å holde kontroll på. Mm. Men...
Men jenter merker det veldig fort. Da. Gjør det? Ja, merker det fort. Ja, det man tisser og sånn, det begynner å klø, og så er det sår. Og det, ja. Jo, men for det, hvor kult er det å være gutt og si fra det hønna er i? Ja, men det er jo sikkert kjempevanskelig og sårt, da, for det er sånn der... Ja. Jeg tror det går på at folk er redd for å si noe stygt, eller såre en andre, eller at de er frekk, eller noe. Jeg tror det er det. De overtenker for mye, for det er jo egentlig helt naturlig. Altså, Det er jo bare... Altså. Sånn som utflod på damer, altså utflod er jo redd, folk sier at dette er unormalt, men utflod er jo rensing, kall det enkelt, det er rensing av systemet deres. Ja. Og jo mer utflod, og så er det mange som har på seg bind, ikke sant, for at den skal utflod, men da puster ikke der, så får ikke noe luft. Nei. Da er det rett å få sopp. Ja. Så egentlig så skulle du egentlig... Skal du blø fritt, er det du skal fropp til? Ja, men jeg vet det er ekkelt, men ha et hong, lett det renne ut litt, da, sånn okay, at pH-verdien går... Nå stopp, ja, for det er pH-verdi, men nå det stopper vi med en gang, for nå Bjørn har sikkert, vi har jo hørt båtserven, hva synes du jenter skal bruke i stedet for bind? For du lager sikkert det hjemme selv med noe kokosnøtt. Ja, kokosnøtt båtserven. Få høre. Hæ? Nei, jeg synes, ja. Hva er Bjørn? Da må du kjøpe den sølv. Se på hun koser seg nå. Da må du kjøpe den sølv, og så må du få kliften, og så må du få karra ulla, så må du få lage noe garn, og så strikker du da frem og tilbake riller. I 5x10 cm. Kjøleril. Ja, da har du hengedåse, altså, hvis den er 5x10 cm. Men bruker du fortsatt lunka vann og kokosnøttolje, samt tupperbokser? Nei, kokt vann, for at du skal fjerne bakterier og sånt. Ja. Og så skal det kjøles inn. Er det ikke helt ute å kjøle? Kan det ikke ingenting? Ja, men vi bare hører... Du har jo en dåse! Bjørns nestrei. Ja, men du lager sikkert deg selv. Ja. Du bruker jo ikke våtservietter. Men har du begynt med våtservietter i rassen? Nei, der bruker jeg bare papir, eller verste fall. Hvorfor det? Hæ? Hvorfor hørte du ikke på meg? Ja, hvorfor hører du ikke på voksne folk når de snakker om deg? Ja. For det er ikke noe bære hvis du suger noen når det lukter revvel, altså. Nei, men jeg er ganske renslig rumpa mi, da. Jeg tør påstå at jeg har det reneste revlet til alle vi som sitter i det her nå. Du pratet akkurat på avføringen din og rensing og ditt og datt, og du ikke tør å pruppe. Altså, ja, men jeg tør å pruppe. Det er maten du dytter gjennom. Sånn som du går ørde og fis, gainere hele dagen. Det rævler det der, det stinker. For det første, jeg bruker ikke gainer, for jeg får med nok mat. Ja. For det andre, å fise er helt naturlig, det bryr meg ikke noe om. Og for det tredje, grunnen til at jeg ikke fis i dag, det var for at magen min er litt løs, så det kommer ikke luft. Nei. Det er av en større bivirkning, og det er en påkjenning for dekk. Så det er kort opp... Ja, for du sitter ikke her og driter i buksa ved siden av meg, nettopp. Altså. Nei, nettopp. Ja, men du er sykepleier, så nei, du skal ha noe problemet her. Jenta har fri. Ja, men hvem hadde du vært mest fløyt fra? Meg som hadde drevet på meg, eller du som måtte rydde opp at? Deg. Du kjenner meg ikke det hele tatt. Herregud, det er da jobben din, for faen. Nei. Ja. Nei, ja. Nei, men poenget var da, at jeg derfor ikke satt og feis i dag, at jeg var på do før jeg kom. Jeg kjente at jeg stoler ikke på fisen. Mange gutter kan jo dekke, og det kan jo være sånn. Ja, herregud. Ja, så kan det skje. Jeg tenkte bare ta en sånn forhåndsregel. Men renslighet er det, det er viktig da. Ja, det er jo det. Men hva som har surret gjennom hupet av en truls der? Om det er rævelukt, eller om... Altså, jeg vet jo bare at hvis jeg har vært i sånn akutt dårlig og må inn på sykehus liksom, så om jeg så skal døve først, så tar jeg en dusj, altså glem det. Ja. For tenk hvis jeg bare ligger der og spreller da, og så er jeg jo ikke, nei, glem det. Er, faen hel. Om jeg skal legge en sånn stankador, drit i det altså. Ja, men det er ikke alle som har, hva er det ordet jeg leter etter nå, Mona? Det er ikke alle hygien. Som, ja, like hygienestandard da. For det er jo noen som liksom, og det dummeste både gutter og jenter gjør, er å bruke såpen igjen til. Mm. For det skal han ikke gjøre, for da føker du i hvert fall pH-verdien. Skal ikke bruke såpe. Skal ikke gutta bruke såpe? Ikke hele tiden, nei. Nei, jeg bruker såpe. Ja. Men jeg bruker jo Asan eller Lactacid og de som pH-verdien. Ja, men vi skal ikke bruke noe sånn der sport. Hvis du skal gjøre sånn, så må du ha sånn med riktig pH-verdi. Ok. Skal ikke bruke noe sånn sportsjampo og drite med. Nei, og hvis du klarer å fucke opp pH-en i musa ordentlig, så får du noe som heter bakteriell vaginose. Yes. Det er lukte. Det er reke, tror det lukta. Og den kan være vanskelig å bli kvitt, og da, du må faktisk gå på antibiotika en hel uke. Det er skikkelig hestekur. Mm. Og det er noen herk, altså. Er det? Mm. Mm. Så det er liksom sånn, han lærer så lenge han lever. Det er helt naturlig, du ser litt sånn. Ja, det er naturlig, men han har lukta, det er rekegreia, så bare tenker han, uff da. Jeg er jo glad i,
Altså reker, men da tenker jeg på loff med smør og majones og sånt. Nå ødeler jeg. Så hver gang når jeg får reker servert nå, tenker jeg, åh. Ja. Nei, nei, så der av den lukta, det er ikke den lukta av sopp, men jeg vet ikke hva det lukter av guttesopp. Nei, det vet jeg ikke helt. Staka min etter så langt, jeg får tredd huet nede og lukta på den selv. Men nå tror jeg ikke jeg har hatt noe sopp nede her, så det... Jeg har hatt UVI en gang, husker jeg. Det er for noe? Ja, det er vondt. Ja, det er vondt å pisse. Ja, sånn, okay, ja. Fytt i helvete. Jo, for det, jeg tror jeg har hatt sånn urveinsinfeksjon det ja. Mette i år, men da lurer jeg på om hun lag meg slet med noe sopp. Om, ja. Om det ble noe irritasjon der. At det var en sammenheng ja, der. Ja. Mm. Så derfor jeg tenkte litt på det. Men ellers så har jeg, nei, jeg har ikke noe sånn, jeg har ikke nei. Ordentlig frakke historier om nei, ikke nei. Om ordentlig men, fære Venusberg som bare oser. Men jeg tror jeg kan, du har jo noen jenter som er kanskje litt aktive da, og hyppige og bytte partner, flere partner samme helg. Mm. Også, da kan også, du fuck opp på en. Ja, og så at de da ikke har vært nøye nok med å gjøre rent. Mellom slaga. Ja, ja gammel surk, som det heter på stange. Gammel surk heter det, ok. Gammel surk. For det kan kaste av seg noe lukter. Ja, ja, det lukter skikkelig vondt. Har du opplevd det, Bjørn? Nei. Nei. Du står bak og kusker, og så plutselig så bare kommer du opp en eim. Så... Nei, det er ikke gjort. Nei. Nei. Nei, men altså tilbake til Truls og Trine da. Ja, takk. Ja, det var pinlig og alt dette der, men ja. Altså, rene råd der. Hva tenker du, Mona? Når vi kommer til det med ja, kuttposten, hva skal si, hva skal gjøre? Om hun, for hun har jo lyst på, hun er betatt av henne og har lyst på å fortsette å treffe henne og sånt. Hvordan kan hun bli tatt for at hun er god danser liksom, og ha kuttpost i tillegg? Ja, det vet vi ikke. Nei. Så den er grei. Men vi har fremdeles kontakt. Men, ja. Jeg er både betatt og nysgjerrig, men jeg har hun noe råd til meg, altså hvordan hun skal gjøre dette her da? Bør du sende en tekstmelding og hinte bort på her? Bare ta opp telefonen, ringe og si at du, jeg synes det er jævla kul, men du må vaske eller dra til egen. Den er vanskelig, altså. Den er kjent. Den er lei, altså. Ja. Den er lei. Jeg vet ikke om jeg hadde klart det selv, da. Jeg kan jo håpe at det er sånn engangstilfelle, altså neste gang, ja, liksom. Ja, prøv en gang til, da. Ja, det tror jeg faktisk jeg ville gjort. Jeg tror, og da ville jeg ha sagt... Og nå var det bedre. Eller sånn, ja, liksom imta frem på, ja. Ja, sånn positiv forsterker. Nei, positiv forsterker. Liksom. Nå ja. Lukta det ikke så vondt av en som ja. Det gjorde før, jo. Men ja, det var positiv. Jeg tror løsningen ligger jo på bordet her. Det er, var det Trine, var det? Ja. Ja. Ta så send Truls linken til podden her. Ja. That's it. Ja. Så ja. Truls, gå vask. Vask tisen ja. Og gå og pula som faen. Og så, ja, og så bruk Bjørns anbefalte såper. Ja. Oh, ja, og så passe på å vask rævehakket ditt også. Ikke ja. Noe danglebær. Og takk med etterpå. Ja, ja fy faen. Så det er det kanskje beste rådet, rett og slett, bare sånn subtilt, bare si, du, Truls, jeg så en podd der, hør på den da. Ja. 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 Enten eller så hvis jeg ikke vil si det sånn rett frem, så kan jeg sende en melding og Truls først, og du driver med, og så svarer Truls hva han sier for noe, og spør jo han da, hva du driver med? Nei, hør på en sånn interessant podd, og da spør han hvilken podd, så sender han en link, ferdig med det. Ikke sant. Men hvis ja, han ikke vet at han har kukos selv, da, så skjønner jo ikke han det. Det går ikke an. Altså, det går ja, men ikke da går det ikke an å putte kukken i munnen på noen her, hvis du står der og vet at du er... Kan godt at Truls er en gris, da. Ja. Ja. Ja, men da er det egentlig bare å... At det er kinket. Nei, altså, men da er det sånn for de guttasene å høre etter, da. Ta så... Etter denne podden her, tar ikke en tur. Ta en liten sjekk opp, da. Ja. Ta fingeren og gni litt ned i, og så stikker du opp i nasen, så lukter litt etterpå. Ja. Mm. That's it. Ja. Eller bare gå og ta en dusj, og dusjen godt.
Ja. Og det med omskjæring, det er jo ikke nødvendig hvis nei, du vasker deg, ikke sant? Det er et ganske drastisk forslag, da. Ja, for omskjæring er jo utgangspunktet, sånn religiøs greie. Ja. Ja, eller du kan ha medisinske årsaker også. Og noen har jo trang hette og så videre. Ja. Mm. Så noen har på en måte måttet gjøre det der, eller så er det også en sånn religiøs sak, da. Mm. Men jeg tror at fra gammelt av, der det startet, jeg mener jeg så en eller annen dokumentar på det der, så var det vel egentlig rett og slett forhold til den tida, så var det ikke så lett med hygiene. Mm. Så var det noen som fant ut at hvis vi bare fjerner den der skinnet der, som laget trøbbel og betennelse for gutta, så går dette bare. Mm. Ok. Ja. Også, nei, dette kan jeg ikke så mye om. Så mener jeg hørt at hvis den er omskjert, at de gutta ofte blir mer utholdende, på grunn av at huet blir litt mindre følsomt. Ja, for du blir jo litt utsatt for så mye friksjon, så du opparbeider deg litt mer. Det blir som å ha på seg en sånn krem, da. Krem. For oss som ikke er omskjert. Ja. Hvordan krem? Krem? Det er en sånn krem du kan ha på, kan både da, guttene enten kan bruke, sånn som gjør rett og slett at den dovner bort litt. Men du har jo følelser, så du kan holde litt mye lenger. Ah. Mm. Dåsa tåler mer juling, og gutten holder litt lenger. Wham, bam. Ja, så jeg for i vatt nå, så helgen så satser jeg på en ny rekord på hvertfall 5 minutter. på 5 runder? Nei. Ja. Så, ja, da, skal vi si oss fornøyd med Truls og Trine? Da. Nei, men jeg synes Truls 32, Trine 22, 10 års aldersforskjell. Mm. Hvor går grensa? 16 er lav alderen. Ok. Nei, men altså, jeg tenker sånn, det er jo ikke så ille med 32-22, men det jeg tenker mer på da, det er jo at hun bare er 22. Hvis hun da binder seg opp så tidlig i livet, så tror jeg Da føler du at hun går glipp av mye, da? Ja, jeg tror da, at du trenger å du er ikke voksen. Ja, men dette er litt rart, for modern var liksom sånn 18-19 og fikk søster. Men det var vanligere før, vet du. Ja, men hvorfor er det ikke blitt så jævla kravstore på å leve livet hele tiden? Når er dere sluttet å tjene oss, Mona? Nå prøver jeg å provosere litt her, da, men det er tydeligvis ikke. Ja. Og husk på at jeg sitter nærmere, så hvis det er noen utover, så er det meg som får det, da. Jeg ler jo bare av meg. Nei, men altså, nå er jo, det er jo mer fokus på skole og at du skal ha utdanning. Og før i tida så var det sånn, det var jo ikke akkurat det. Du skulle jo være hjemme og knekke ut unger. Og få ut noen unger og passe på dem og mannen jobbe. Så der har jo rolle fordelingen vært litt jevnere. Det er jo helt annerledes. Mm. Men, ja. Så, og, ja, jeg tror... Ja, du kan jo finne han en rette når du er litt over 20 og lever lykkelig hele livet, men hvis du ikke gjør det da, og så har du kastet bort da 20 år okay, da, sier det. Ikke sant? Så er du plutselig 42 da. Og så sitter du der. For den der, den rollegreia der, altså, for det er noe som har forandret seg veldig mye de siste årene, så om det er rett eller galt, det aner ikke jeg. Det blir jo opp til å være enkelt å finne ut av. Mm. Men kan det være litt nå at vi bruker jo penger som dritfulle sjømenn i Shanghai, alle mann. Så nå er vi avhengig av 2 inntekter på en helt annen grad før. Mm. Når moderne vokser opp, så var det på en måte et rimeligere hus, et rimeligere kosthold, det var ikke så mye biler. Mm. Så da kunne du klare å leve på 1 inntekt. Men det er ikke mange familier som kan leve på 1 inntekt nå. Nei, det går ikke da. Nei, så nå er det nesten sånn at hvis du er 22 nå, og du har tenkt at du skal inn på husmarkedet, så må du drite i å få unger. Mm. Da må du faktisk jobbe. Mm. Så er det, liksom, er det noe dere jentene ønsker, altså er det det argumentet du sier der, med på en måte at det er dumt å låse seg tidlig, og så står det støkk etterpå. Mm. Er det det som er den veiende faktoren, ja, eller er det samfunnet som økonomi som har rotet oss inn? Og jeg synes det er vanskelig å svare på sånne samfunnsøkonomiske store spørsmål, men det første som slo meg, det var i hvert fall at det er veldig tidlig da, å binde seg opp, synes jeg da. Ja. Jeg har jo prøvd det, ja da. Så du kjørte på i ung alder, gjorde du det? Ja. Ja, jeg gjorde jo det. Så, og det har jo gått bra det. Ja. Men... Jeg vil ikke anbefale å ha små unger og fullføre utdannelse og sånt nå. Nei.
Nei, jeg ventet jo, jeg fikk min første når jeg var 30. Ja. Og med tanke på at jeg er en tomsing, så var jeg ikke noe mindre tomsing når jeg var 20, for å si sånn, så jeg er veldig glad jeg ventet til jeg var 30. Ja, ja. Ja, så jeg tror det, unga kommer bedre ut av det da, for min del. Ja. For jeg var jo ikke i nærheten av å være... Men døft gutta har jo det frontallappen, den er jo ikke... rundt 22. Dere er jo ikke voksne før dere er rundt 22. Nei, jeg tror... For jeg tror ikke jeg hadde en eller voksne, dere er i hvert fall ikke i stand til å tenke... Jeg hadde ikke én fornuftig tanke før jeg fylte 30. Nei, kanskje var du moro. Var litt sent utviklet. Det er som var litt moro nå. Nå har du sett på deg hele samtalen, og når du begynner med seg så sent utviklet, da ser jeg på meg og så smiler. Dette er det jeg merker til her nå. Det er for at du ser som en kjempestor baby. Ja. Nei, men det var det jeg skulle si for at du går på skole med, og når du har unger og sånn. Ja. Jo. Datteren min da, som blir 15 nå. Ja. Hun var 10 dager når jeg begynte på sykepleierskolen. Oi. Ja. Og da kom hun en uke for tidlig. Ja. Så jeg hadde jo med meg spedbarn. Det er litt heftig. Ja. Ja. Men det gikk? Det gikk. Det er jo ikke rart. Jeg gjorde alle eksamene helt estimert som de andre, men altså, jeg hadde ikke gjort det en gang til, og jeg vil ikke anbefale det helt. Nei, det er greit. Men først nå jeg skjønte liksom hvorfor du var skadet da. At du er så rar liksom. Du fikk så svar på så mye nå. Ja, du gjorde det. Du rotet bort hele barndommen din. Eller ungdommen blir det. Ikke hele da. Nei. Jeg har jo fått noe godt ut av det. Ja. Nei, men det begynner for tidlig. Det kan ha sin pris da. Ja. Kan man vel si. Ja, for også... Det som er også litt av dere, nå bare sporer vi av, men vi er jo i forplantningsverden. Mm. De har jo på en måte vist seg at DNA og gener forandrer seg gjennom livet ditt. Da. Mm. Utifra på en måte hva det, altså hvis du har vokst opp i en krigszone, så vil jeg på en måte, altså, og hvis du da formerer genene dine inn til nytt barn når du er 20, kontra hvis du er 30-35, for gensammensetningen din, altså hva du gir videre til barnet, er faktisk litt annerledes. Tror du det har en påvirkning? For utenom at du er mer voksen nå, i oppdragelse. Ja, det er jeg helt sikker. Ja. Mm. For jeg er veldig sikker på meg selv i hvert fall. Jeg hadde ikke vært i stand til å gi noe halvfornuftig barneoppdragelse i en alder av 19-20 år. Nei, når du ser tilbake på deg selv nå, men hvis du hadde vært i den settingen da, så hadde du nok sikkert klart å mobilisere og gjøre noe riktig. Mm. Du har jo det instinktivt. Det tror jeg er mer jentegreier, for faen mange gutter som bare kaller det løsunger, som bare ser dem en gang iblant, altså, så bare, har de hatt et uell på byen, og så stiller de faen ikke opp. Mm. Men sånn som på meg, på en måte, med unga mine, det er jo ikke aktuelt at jeg ikke kan ikke stille opp for dem. Nei. Men det kan godt være at jeg hadde hatt en annen mindset. At jeg hadde evnen til å bare... Ja, når du var så ung. Ja, at jeg var dum nok da til å kunne gjøre en sånn... Mm. For det overrasker meg litt med mannfolk som bare driter i det, liksom. Drar. Man har 5, 6, 7, 8 unger, liksom. Mm. Har ikke helst på dem, vel? Ja. Det er litt spesielt. Ja, det er dyrt. Ja, det også. Men vi har jo fått noen flere spørsmål, da. Men alder, vi var ikke, jeg synes, hva går grensa der? For, tror du ikke det er noen grense? Nei, jeg vil ikke sette noe sånn. Sunn fornuft, liksom, og så lenge begge har det bra, så er det egentlig, så lenge det ikke er creepy, da. Ja. Hvem er det som driver vibrer her? Det er min som vibrer, det er støtt mitt som vibrer. Men hva er det de sier for deg? Muslima sier halve alderen din pluss 7 år. Jaha. Det er riktig alder på dama. Ok. Ja. Halve alderen? Pluss 7 år, 3 år. Så da skal da jeg ha... Da sitter vi og regner fælt her nå. Jeg tror da skal jeg ha dame som cirka i 30-årene. Ja, ja. Og det synes jeg høres jævlig fornuftig ut. Ja. Men det har jo ikke noe å si... Hvis det har noe å si? Nei. Det er opp til hver enkelt. Synes det ikke har noe å si. Hva med damer som finner seg veldig, veldig unge menn da? Det er jo tøft. Kjør på. Hvor går grensa der da? Det blir annerledes. Det er annerledes. Ja, så klart. Der er det en 6 eller lavalder som gjelder. Ja, men det er det alltid. Nei, en 40-åring kan ikke ligge med en 16-åring. Nei, men altså, men kan en mann på 40 ligge med en på 16? Det er jo ikke noe... Det er jo high five i klasserommet. Nei, fy faen, det er ikke lov. Stolt hadde ikke vært av det, Bjørn. Jeg visste det kanskje. Du hadde vært stolt da. Det er jo det da... Det finnes jo damer som er pedoer også.
Ja. Det får ikke vært bedre om å se seg rakk ut. Fy faen. Det går ikke an. Nei, det skal faktisk. Jeg må klippes, ja, det skal... dette må klippes. Klippes, nei. Ja. Nei, altså. En... Ja, men tenk på det, når det fullt hormonrys, liksom sånn 17, 18, 19 år, og så har det en sånn nymfmann på 40 år. Satan. Jeg tror du kan telle på en hånd og mange som hadde klaget. Ja, for meg så er det helt, ja. Det er useilt. Nei, det er først hvis det er gutten her på 40 og jenta på 16, da er det useilt. Men andre veien så er det greit. Nei. Nei, det bøyer jeg meg ikke. Du hadde jo hun der... Annema? Nei, hun der... Ja, har du sett på den? Jeg har sett på det. Ja. Annema gjør det Annema vil. Jeg tenkte på Andunar? Der, ja. Tenk på hun politikeren, jeg som tok en sånn som var litt sånn halvfølse. Ja, hun er Grande. Ja. Ja, men, Trine Skjegrande. I Kornåkeren. Ja, men det var vel litt sånn der, for han var liksom ikke... Han slet vel litt ellers, gjorde han ikke det? Jeg lurer på meg, det som gjorde liksom at det ble liksom det. I hvert fall så gjorde han det etterpå. Så. PSD liksom, pum! Ja, men kunne du ha følt deg seksuelt misbrukt av en 40-50 år gammel dame når du var 16-17 år gammel, Bjørn? Hadde du dratt hjem og dusje? Eller hadde du gått og bare, oh yeah! Altså, for min del, når jeg var 15-16 år, så var jeg såpass oppgående. Så nei, men vi holder oss til 16, så vi holder oss ikke på loven her. Ja, det var greit da. 16 da. Det er ingen dame som har klart å brukt meg sånn da, nei. Nei, nei. Nei, nei. For, hadde dere, ja, men det er jo sånn, for gutta er det lett, hadde dere følt det sånn, oh shit, da hadde dere ikke fått den opp. Mm-hmm. Ja, altså, så enkelt er det. Men hva er det med jenter og sånn daddy issue, ja? For det er jo noen jenter som henger... Etter eldre. Ja. Så, og så type 20, noen å kjøre om jenter som er med Kara på 40-50 år. Det er veldig individuelt dette i verden nå i dag. Det kan jeg ikke svare for. Så jeg tror ikke det er noe fasit på dette. Dette kan sitte og diskutere og prate om det via det brede. Dette er så fascinerende. Ja, men er det bare at dem er mer modne og orker ikke sånne runkeapa på 20? Det kan det gjerne. Men damer har et veldig stort behov ifra de er 15-16. Da begynner jo de med utviklingen like mye som oss. Mm. Og damer begynner å tenke mye mer sånn oppover, altså, kall det som, de skal rede da, begynne å se fremtiden, mm. begynne å planlegge mye, mye foran en øst, og det er visse bunnlinjer og sikkerhet og trygge linjer de vil ha. Mm. Og hvis det da er en som sier at, ja, nei, han er 20 år, bruker pengene sine på bil og drekk hver helg, kontra en på 35 som har egen leilighet, hus, vet hva han vil, at ja, greit, og så var han snill og takk vare på, da kan jeg jo skjønne at hun går den veien. For da får hun og han det hun har lyst på eller trenger da. Mm. Og det er sikkerhet, liksom, trygghet. Det er det damer starter med. Men for meg, hvis de skal ha noe fast da. Men ikke hvis du er en sånn karrierejeger, så gjør du ikke det altså. Nei, det er nok noe annet. Men du kan jo bli helt hemningsløst forelsket da. Og da er det jo noe annet. Jo, jo. Eller hvis du bare vil ha kjapp. Da er det jo. Men for meg så er det en sånn greie som er, hvis jenta sier at 7-28 etter og sånt, mm. og gubben da er 40-50 eller hva faen det er, så føler jeg ikke at det er så drøyt. For da er hun, har hun levd nok til at, på en måte, at da skyter hun ikke spurv med kanon. Mm. Da er det ikke en manipulerende 40-50-åring. Mm. Men en 40-50-åring som er med ei på noen og 20, da føler jeg at okay, nå er vi ute på misbrukeren her. Mm. For da føler jeg at sånn, mentalt så har han såpass, mest sannsynlig såpass mye i bagasjen, så det er lettere for han på en måte å styre. Mm. Det blir jo, altså, er det omgjør bare for at han skal kontrollere da? Eller, altså, men det blir jo sånn, jo eldre mann er og yngre jente er, så har jo den eldste personen et større ansvar, sånn. Mm. Synes jeg da. Ja, det blir jo automatisk det da. Nei, jeg føler jo, foruten om gutta da, så føler jeg at liksom, ungdomsjenter skal holde seg liksom. Men nå skal jeg stille deg et spørsmål som jeg egentlig ikke vil ha svar på, med tanke på at... meg eller... Deg. Ja. For at jeg har døtre. Men når er det ikke begynner som tenker på... Har jeg? Nei, skal du vite når jeg gjorde det? Ja, for eksempel da. Jeg vet jo ikke hva andre nei, tenker. Nei, nei, men når er det normalt liksom? Jeg kjenner at jeg ikke har lyst på det svaret der. Men... Nei, men altså, du begynner jo... ganske tidlig å se på gutter da. Men altså, jeg var jo... Se på gutter på en seksuell måte, eller bare at... Nei, han er så kjekk, liksom. Fair enough. Men for mitt vedkommende da,
Jeg var jo så forelsket i en Axl Rose. I Guns N' Roses. Så han tok opp hele min tid frem til jeg var i hvert fall 15-16. Ja. Og så fikk jeg jo første kjæresten rett før jeg var 16. Nei, rett etter jeg hadde fylt 16. Mm. Så jeg var faktisk innenfor. Og etter det så gikk det jo slag i slag. Men det er jo sånn rundt... Ja, for, ja det er rundt jo det. Rundt konfirmasjonsalder. Det er da det begynner å skje ting. At du begynner å se på gutta. Du må bare sånn stålsette deg på det. Da. Ja. Ja, det er ikke alt du trenger å vete deg heller. Men, nei, men... Ikke spør dem så jævlig mye. Nei, det er du kokos selv. Ja. Det der går faen skjerm. Ikke, ja. Nei, dette er for mora ta seg, da. Jeg har lett den der for dem, da. Ok. Men, nei, men bare la dem være i fred med det. Ja. Vart det chat der? Det er sikkert jævlig artig å sitte og høre på. Ja, for hadde jeg, Skal vi skifte tema? Hadde jeg hatt en sønn, så hadde jeg bare... Her har du donger, kom deg ut, liksom. Det hadde ikke plaget meg helt tatt. Da hadde jeg vært rocker, liksom, hvis jeg var 14-15. Ja. Nei! Ikke 14-15. Det er jo en unge, da. Ja. Gammel var du, Bjørn? Nei. Nå har jeg sagt hvor gammel jeg var, så nå må dere si hvor gamle dere var. Det er jo rimelig... Vi gutta begynner å tenke på jenter 10-12 års alderen, sikkert. Ja. Herregud. Ja. Ja, men hvor gamle var du når du debuterte, Bjørn? Nei, det var ulykkestallet det da. 13? Ja. Men det gikk ikke så bra. Ja, fy faen. Synes jeg ser det. Nei, vet du, det hadde vært så komisk. Men det kan jo være som... Og hun var 38, var det ikke det? Nei, for å si det sånn... Det var gamle lærerinne, hva som har sagt. Altså, jeg skulle gjerne ha hørt på disse nordpå der før den første gangen min. Ja. For altså, da, jeg husker det så jævlig godt, og det er så jævlig fløyt, så jeg skal ikke gå inn i bagateller. Men jeg kan si stikkord som at stakene oppe, men når du ikke kan, altså når du vet noen ting om understellet deres... Og du kunne ikke anatomien? Ingenting. Null. Nada. Det var to høl. Hen skar du en. Å fy faen. Og det var ikke bløtt. 50-50. Ja, 50-50. Men ja, så det var der. Ok, ja. Ja. Så var det, det var ikke noe sånn behagelig greier. Nei. Så det var ikke noe, det er ikke noe spesielt, det var ikke det, altså. Nei, du anbefaler egentlig ikke å vente til du er litt, har litt mer greier. Gjør litt research. Ja. Ja, og så er det liksom, vi har en... Men nå ser jeg jo ungdommen på porno... Ja, dette også. Ja, det er ødeleggende. Ja, det er noe forferdelige greier. Det pratet vi om sist også. Ja, for jeg tenker at porno, gutta kan se på det, så kan jentene gi faen det, tenker jeg. Hvorfor det? Fy faen! Porno, husker du hva jeg sa forrige på den da? Med blad? Nei, med at du merker hvis du blir knullet av en som tror det er pornostjerne. Ja. Det har jeg aldri trodd, for det skjønte jeg fort at det ikke var. Men da vet du, da har jeg svart på at jenten ser på det, så lenge jeg vet hvordan pornostjerne antar ting, så har jeg fått med seg anatomi. Ja, men gutter, både gutter og jenter ser jo på det. Ja. Tror du jenter ser på det på det jevne? Nå leverer ikke ut den indre eller noen ting, men hva er magefølelsen din da? Magefølelsen min sier egentlig ja. Ja. Det er innom. Ja. Ja, jeg tror faktisk det. Tror det, ja. Ikke like, mye som gutter, nei. Men nå lages det jo porno for alle mulige smaker. Mm. Og... Usmaker også, for det så skjønner. Ja. Jo, det også. Men altså, i skuddlinja til... til forskjellige preferanser som folk har, da, og da jenter. Mm. Ja, for det, du pratet på det der magiske pornoblad som lå bak en stubbe en eller annen stand, og så alle i gamle dager, så plutselig bare dukker opp en sånn påse med noen sånne blad, ikke sant? Ja. Så jeg er jo rimelig tjukk å tro at unga våre sikkert driver å søke opp sånn nå. Ja. Når vi klarte å finne det bak en stubb i skogen, ja. Og dem sitter der med liksom iPhone. Jeg har hele verden i hånda. Ja, har det faktisk. Vi må flø rundt med lommelykt og lette i skogen, liksom. Nei, fy fader. Hvem er det som la ut alle de blad? Nei, det er det jeg lurer på. Det er et godt spørsmål. Det er jo vandreblad. Det spredde jo seg en sånn ild i tørt gras, vet du. Ja. Men det var en god type ild. Mm. Mm.
Ja, det var gøy. Det var det. Hva var det? Nei, det var ikke meg. Det er sikkert noen som er vandreblad bak her. Nei, men har vi noe mer? Ja. Da er vi ferdig med å trinne. Ja, nå har vi dratt langt ut på denne kukosten. Nå kan vi gå videre. Men tusen takk for at du gav oss å sende inn trinne. Vi setter veldig, veldig pris på det. Veldig. Håper vi var til hjelp. Veldig gøy. Men vi skal være i samme landskap. Vi skal fortsatt være i lukt. Lukt, ja. Vi er ikke ferdige med lukt. For at det er en som skriver, finnes det noe jenter gjør som tilsvarer guttas lukte på hender etter å ha klødd seg på ballene? Ja, dem må du svare på, Mona. Ja, og da har du sniffing-testen da. Sniffing-testen, så jeg har ikke et navn. Ja, vi gjør jo det. Ja, jeg vil ikke se på meg. Jeg vet ikke hva du gjør, jeg. Det er koselig at jeg er nøye på hygiene, tenker jeg bare. Ja, det, liksom, det setter vi pris på. Det setter vi pris på. Nå har jeg liksom forklart om sånn kokosnøtt-wipes og sånne ting, og pH-verdi og sånn, så det er bra. Men hva er det den sniffing-testen går ut på da? Sniffing-testen, det er jo to fingre ned, rot litt rundt, og så opp. Ja, for du skal oppi. Ja. Og nå sånn. Åh, jeg trodde du skulle sjekke hele sånn ordentlig. Altså, hør nå, jeg er jo håndverker, så jeg tenker at vi gjør ikke noe halvdag, altså. Så jeg måtte jo... Nei, du er jo ned i musa først, da. Ja, dipper du, eller er det bare rundt? Swiper du, eller... Fy faen, nå blir det personlig. Nei, du går jo bare... Du okay, er jo bare si nede sånn, og lukter og gnir. Du liksom... Jeg fikk ikke svar. Du gir ikke før du har fått det svaret du ville ha, og da... Det er jo ikke hjelp, da. Hvor lang tid du må, det kommer jo an på dagsformen, det da. Ja. Men igjen, du trenger ikke å skyte alle kvinner rundt deg, men hvor ofte er dette? Er det visse situasjoner som er mer nøye på det? Er det liksom der... Ja, men dette har jeg pratet med veninner om og sånn. Ja. Og det er jo særlig da, hvis du er hos en gutt, eller en gutt er hos deg. Eller, okay, ja. Altså, du driver jo ikke med det dagen lang når du er på jobb og sånn. Så du blir ikke avhengig av lukta? Nei. Det er bare hvis du vet at noen skar ned dit. Ja. Så vil du være helt sikker på at her er alt i orden. Ja, ja men det er jo sunn fornuft. Ja. Ja. Og da tar du sniffing-testen da. Ja, og hadde han Truls gjort det, så hadde... Han høres så tjukk ut i huet, så han har ikke skjønt det likevel. Så det er normalt. Tror jeg kan svare for at det er ganske normalt. Men det setter vi da pris på, og håper at vi er like flinke. Ja, fortsett med det. Ja. Like måte. Ja. Hvorfor må vi late som vi ikke er interessert for at dere skal like oss, og her vet ikke jeg om det er gutt eller jenter som har sendt inn? Det er garantert en gutt som har spurt. Det er vedder jeg på. Hvorfor må vi late som vi ikke er interessert for at dere skal like oss? Ja, det kan også være jente. Ja, det er mer det, akkurat, jente, det. Er det. Denne kom faktisk fra gutt. Ja. Er det det? Ja, det kan jeg tenke meg. Hvorfor? Skal jeg gi deg et eksempel? Hard to get. For det er jo sånn, hvis du har da, ta en jente da, som en gutt har veldig lyst på. Og så er han snill og gjør liksom alt, er kjempesnill og behandler bra og sånne ting, kompliment, ja, alt sånn da, you name it. Og så er det sånn, ja, jeg synes det er koselig, men så stopper det der, for det mangler dette siste lille. Mm. Og så kommer det en sånn drittsekk, ikke sant, som bare overskyer, og da blir han nysgjerrig. Men da går det til han. Ja, men er ikke det bad boy-greiene? Jo, for det er mer... Nei, du tenker på fuckboy, du. Det var det jeg tenkte på. Ja, fuckboy, bad boy. Vi er litt mer sånn. Altså, for jenter er på en måte, det har jo blitt en sånn jentegreie at jentene tenner på de der fuckboy, altså de der gutta som gir litt faen, eller altså er med røffe, men de vil gifte seg av barn med dem som er litt mer rullegende og trygge. Mm. Men så, og da hørte jeg en som pratet på her i en podd, at det var jo ofte da, når de på en måte fant den trygge mannen i en sånn tidlig tidspunkt, og så når de blir 30 år eller noe, så blir det bælkjedelig. Mm. Og så ja, rett det vi pratet om i sted. Så fikk vi Tinder, liksom. Mm. Ja, det er jo akkurat det vi pratet om i sted. Ja. At på et eller annet tidspunkt så får du jo lyst på ut og rase. Ja. Jo, hvis det er kjedelig. Ja, hvis det blir kjedelig, da. Ja, for det går jo begge veier. Alle må ikke det, da. Nei, for det går jo begge veier. Mm. Så da er det jo hva er kjedelig? Hæ? Ja, hva er kjedelig? Hva er kjedelig? Hva er kjedelig?
Hva er det som blir kjedelig når det blir så kjedelig at det du... Nei, det jeg tror at det er at alt blir helt forutsigbart, at det blir, går i samme rutiner hele tiden. Mm. Og nå er det lørdag, skal vi ha oss litt? Altså, for eksempel da. Store og lille museaften. Ja, sånn. Og sånn, woho, nå er det lørdag. Og så er det liksom søndagen, da skal de liksom begynne å hente unger eller gjøre sånn til neste uke, smøre matpakker. Mm. Og da er det sånn, jeg tror det blir at det blir for... Det er ikke noe mer spenning, sånn det var når de møttes, ikke sant? Mm. Jeg tror det er rett og slett at du dreper spenningen, at alt blir så forutsigbart. Ja, og det handler jo litt om... Det blir for trygt, at det er ikke noe spenning. Altså, det er greit å ha trygt, men du må ha litt spenning. Men hva liksom. Skal han gjøre da? Er det å begynne å... Nei, og nå, så. Ja. Ja. Nei, men jeg tror det har litt om at noen ganger så setter vi oss... Jeg vil ha det sånn og sånn og sånn. Mm. Og sånn skal jeg liksom være i et forhold, så skal det være slik. Og så skal det være innenfor den rammen. Mm. Og så kniver du deg flere år, liksom, at du frem og ordner og styrer for at begge to skal ha de rammene. Mm. Og så blir det litt kjedelig, så det handler egentlig litt om for at ikke ting skal bli kjedelig. Ja, for da får du det du vil ha, da blir du kjedelig. Yes, så det handler litt om at kanskje at vi skal stille litt mindre krav til å være, altså, at vi ikke skal på en måte lage et sånn glansbilde, da. Mm. Og heller ta livet litt som det kommer, for da er livet ganske interessant, men hvis du på en måte lager for mye kjøreregler rundt det og har for mye rutiner som Bjørn pratt på, så blir det kjedelig. Mm. Jo, men jeg tror det er greit å ha rutiner på de viktige tingene, slik at tryggheten er der for begge to. Mm. Men da er det også viktig å liksom finne på ting, sånn som for eksempel skal jeg ta et eksempel da, hvis du nå sitter i sofaen eller noe med kjæresten din, unge har lagt seg, og så vet du at nei, i morgen så skal du måtte, ja hvis du har en eks da, i morgen skal unge, så da har vi ungefri helger liksom. Ja. Og det er sånn, ja, men vi har ikke planlagt noe. Nei. Da kan enten dama eller gutten være til initiativ til å bare, ja, så enkelt da, gå på DAS og bestille en hotelltur eller noe, og si at du må pakke til i morgen. Altså, ja, det er lik jenter, i hvert fall. Ser du å smile nå? Ja, men det er sånn som bare... En hotelltur, ta litt initiativ, liksom. Ja, eller en biltur. I morgen, da skal vi på biltur. Ja, i morgen skal vi kjøre, ja. Hen da? Nei, da vet jeg det. Vi bare setter bilen på bakken, og så kjører vi. Mm. Bare sånne enkle ting, og det bør ikke være sånne dyre Italia-ferier, slik som Jan August har en felles venn som er veldig opptatt av sånn. Nei, men det må ikke koste deg kroner. Nei, det er det vi prøver å si, men... problemet litt er å... Dette kan jo slå begge veier, men sånn som jeg som er en fyr som egentlig vet ingenting, så du vet aldri hvor jeg skal i morgen. Så plutselig så, nå drar vi. Ja. Mm. Og da blir det ofte jævlig belastet nå, for da kan mange jenter synes det er jævla slitsomt, for du rekker ikke å få pakket ditt og datt og planlagt. Ja. Så da har jeg opplevd liksom at vi skal reise på et eller annet ganske fett, men at jeg får sorg. At det blir negativt for at jeg aldri klarer å si fra i tide, ikke sant? For helst skal jeg sagt fra... Ja, men ikke når det er annet hver uke, liksom. At du skal sagt fra liksom, helst 14 dager i forveien eller ditt eller annet, ikke sant? Jo, men nå snakker vi om sånne enkle ting, sånne spontane ting. Så, for hvis du har vært sammen med damer... Hele livet mitt er spontant, og folk lar seg irritere av det. Ja, men alle er jo liksom ikke... Du skal ikke tilfredsstille alle andre du tenker. Du skal tilfredsstille... Nå snakker vi om den ene, da, ikke sant? Ja. Ja, for å gjøre det spennende. Mm. Så hvis du da i utgangspunktet funnet en som lik den delen av deg, så har du jackpot. Det er jo spennende å være med August. Du vet da faen, plutselig kommer politi på døra i morgen. Og i morgen så skal jeg til Sverige, men vi har stått på grensen for bilen etter Ego-kjent. Masse spennende. Faen, August er mest spennende karl som er. Du kan være helt trygg på at det blir noe spenning. At det blir et eller annet dumt som skjer. Ja, nei, jeg tror det på en måte at det er noe alle ønsker, det spontane, men ofte når spontane kommer, så blir folk litt utrygge av det også. Ja, men det er jo det som gjør livet interessant også, at du er litt i det utrygge og at du tør å liksom hoppe litt i ting. Og så er du jo sammen om det, så det er ikke to stykker. Det er ikke en som hopper og en andre står og ser på. Og så kan du jo, hvis for eksempel jeg skulle bestilt en sånn tur, da, så kjenner jo jeg hun jeg skulle hatt meg på tur såpass jeg vet at ja, jeg kan ikke planlegge en sånn telttur på 14 dager, liksom, for vi liker ikke å ligge et telt. Da har du jo bom. Du må jo ta litt forhåndsregning, men sånn, en helg på Nordfjell Sparesort er forresten jævlig fint. Og dra dit, og så alle... Og så Horefjell, var det så? Nei. Storefjell. Var ikke Norefjell? Nei, Norefjell, det var egentlig det jeg sa. Men nå begynte du å få det helt på det andre hotellet. Men samme det. Men sånne ting. Men sånne småting, det er jævlig charmerende. Ja. Det er et godt tips, altså. Ja, eller bare sånn der, hvis du vet at damer liker å være ute og gå tur eller et eller annet. Mm. Så stikk på XXL, kjøp en sånn real tur med at koke opp en termos, og så tek med fiskestang, og så bare sette bilen, og så kjører du også.
Det er så fint. Ja, bare være ute. Bare være sammen. Gjør noe som ikke... Nei, husk ikke sist du gjorde dette der. Da har du liksom truffet i jackpotten der. Kult. Ja. Oi, der hadde jeg på lyd. Der hadde du på lyd. Men, ja, det mye lyd i det generelt, har jeg hørt. Du glemmer ikke den. Nei, du vet det. Den sitt, ja. Ja, men skal det neste spørsmål? Ja. Stirrer dere på skrittet vårt på samme måte som vi stirrer på deres pupper? Og dette, da er jo selvfølgelig en gutt som har sendt inn, som lurer på om vi jenter ser på understellet deres, da. Mm. Og det... Jeg trenger ikke å dra det så veldig langt ut. Ja. Ja, det er jo sånn. Det er normalt. Du gjør jo en liten scanning. Ja, det er jo sånn. Opp og ned. Mm. Helt normalt. Den var veldig enkel. Ja, den var lett. Ja. Kjør videre. Jeg tror ikke damer synes det er enkelt å innrømme det sånn på strak arm. Nei, men jeg ser ikke noe grunn til det. Nei. Og ikke innrømme det. Det er bare, bør ikke rope høyt hvis du ikke vil, men det er bare, sånn er det. Enkelt og greit. That's it. Men for sånn er vi jo. Vi kan benekte det og la oss som vi ikke gjør det, men altså, når du ser en person, så du skanner jo fra topp til tå. Ja, det blir sånn. Og det gjør jo døkk ut da. Ja. Men det prater vi om på forrige podden da. Du trenger ikke å handle noe mer utover det, men at det tror jeg du gjør bare helt sånn spontant og automatisk. Altså, det ligger i nervesystemet, det bare skjer. Ja. Det er som å pruppe. Det kommer. Det kommer. Apropos scanning der, det er bare en sånn forhold til sist så pratet litt blant annet på det på en måte et av seg til dundas. At du på en måte blir sammen med et menneske som ser bra ut, og så spiser litt gærlig. Og så har jeg skjønt det på en måte at det, måten jeg valgte å si det på, så er det noen som følte litt på det da. Ja. Men dette er jo noe som, for dere jenter da, som kommer til skade for å høre på det, dette går begge veier. Og jeg ser sånn som med fruen min som jeg har vært gift med. Hun har jo holdt seg shape hele veien fra dag 1 til, altså, ja, så, hun tørte vel ikke noe annet som var sammen med en sånn beast. Skal du ødelegge momentet da? Nei, men det er jeg som har blitt tjukk, så derfor jeg på en måte reagerer på det, for at jeg sjela mi er en tjukk, altså. For meg så er det veldig lett å komme ut av form og legge på meg. Og da, på den scanningen der, så husker jeg hva vi stod for å spille og dusje eller noe. Og så drev jeg tørka meg, eller drev jeg pusset hender. Så står hun bare og ser på meg, så scanner jeg meg opp og ned, liksom. Ja. Så nyser jeg sånn, og så slår jeg bort i magen, så bare, fy faen, så altså bare gikk, da. Å, fy faen, ja, den er hard, altså. Ja, men jeg tenker altså, en gang iblant, så handler ikke alltid om bare at vi skal på en måte passe i en pepperkakeform, og at vi skal se liksom riktig ut som på modellgreier. Mm. Men poenget er at i det jeg er på tur til å spise meg inn i et usunt stadie, så har jeg faktisk godt av å få den tilbakemeldingen. Mm. Så klart jeg kjente på det da. Mm. Men det var jo faen ikke dette hun ble sammen med. Nei. En sånn gubbe med kulmager liksom, og hengepupper. Hva faen er dette? Ja. Og det sa liksom øya og fnyse. Ja. Liksom og bare... Satte deg litt på plass. Ja, og det fortjente jeg. Ja. For jeg hadde ikke tatt vare på meg selv. Mm. Og jeg skjønner jo henne også at hun hadde lyst til å være sammen med tjukkass, hadde blitt sammen med tjukkass fra dag 1, ikke sant? Mm. Det var ikke det som var Nei, da hadde hennes... du sammen med en av bilselgeren på Rida, betyr ikke? Ja, for alltid det. Ja. Nei, så bare, så jeg mener ikke det med på en måte at vi mister kontroll på maten, og der er jeg først til å innrømme at jeg sliter med det selv med å prøve å finne den formen der. Ja. Og det er veldig sånn personlig, hvor du føler deg overvektig eller ikke overvektig, men det egentlig handler om i bunn og grunn, er at vi skal holde oss mest mulig friske. Ikke ete på sukkersyke av diverse. At du føler at du er frisk i egen kropp, og at du trives i egen kropp. At du har en god, sunn kropp. At du tåler det du ser i speilet, og at du kan bevege deg. For da handler det litt om, for hvis vi da på en måte aldri... Hvis jeg nå sier at jeg eter på meg 10-20 kilo, da, og så er du jævlig høflig, og så sier dere ikke noe. Da, ikke sant? Men om dere da sier, er det bra med det, August? Liksom? Nå har du gjort det. Gå rundt, ser vi. Mm. Så er ikke det for at dere ønsker å være slemme, eller at dere opplever meg som stygg. Det er rett og slett at dere bryr dere om meg. Og hvis ikke jeg får den feedbacken, så tror jeg at det er greit. Og ved et eller annet tidspunkt, så spiser jeg meg inn i en helseskade. Mm. Og det, hvis du ser på USA, og forstår du Norge og andre europeiske land, så begynner det å bli mer og mer normalt
å være av det du kaller sykelig overvekt, at du har en overvekt som ikke er sunn da. Mm. Men vi alle har forskjellige ansikter, kropper, fasonger, og det er helt greit, og det er, og det er noe for enhver smak, og alle er vakre på sin måte. Ja, ja. Men det å ikke ta vare på kroppen sin og rett og slett bli usunn, det må det være lov å si til folk. Mm. For det er å bry seg, tenker jeg. Mm. Det har ikke noe med utseende. Det kan være vanskelig å si, men... Ja. Det kan være vanskelig å si på en fin måte. Ja, mm. Ja, det er også... For da du får jo det med komplekser inn i bildet her også. Men det kan jo også være noen som plutselig blir kjempetynne da. Ja. Det må jo ikke gå, det er jo ikke men alltid dem, det. Men dem tror jeg får høre det mye raskere. Ja, det er lettere. Og det er litt rart. Ja, det er lettere. Ja. Faen, og tynn du har blitt da. Ja. Det er sant, ja. Det er lettere å si at en sånn, hvorfor det er det. Det er, nei. Ja, ja, for... Det er jo helt sikkert på grunn av idealet er jo, om du vil eller ikke, i moteindustrien så er idealet tynn. Ja. Tynn og høy. Ja, ja. Så det er helt sikkert derfor at det er mer akseptert fortsatt. Mm. Og bemerke tynn kontra tjukk da. Mm. Ja, for jeg merket i en periode som jeg var mye dårlig, så gikk jeg veldig mye ned i vekt. Mm. Og da fikk jeg ganske mye sånn der jeg kom. Ja. Fader og tynn, er du frisk eller er du syk liksom? Ja. Men egentlig så veide jeg liksom 80 kilo, så var ikke sånn at jeg var utmagret. Mm. Jeg er 80 høy, så 80 kilo, det var ikke 40 kilo. Nei. Men da kunne jeg få, spesielt fra folk jeg da ikke har møtt på et år eller to, hvis jeg var på butikken, så går det bra med deg liksom? Eller, så bare, jeg har aldri vært så slank noen gang i hele mitt liv, og så får jeg bare... Er du sjuk, eller? Ja, men jeg har jo opplevd det når jeg har gått ned i vekt og vært ganske tynn, da. At du får høre at nå ser du bra ut. Ja. Og den, ja. Ja, ja, da øler du opp. Ja, sånn, ja. Hvis ikke du har prøvd på å gå ned i vekt, men du har mistet vekt. Ja, eller hvis du sier det til noen som er spiseforstyrret, da. Ja. Så er jo det er jo skikkelig forsterker. Ja. Mm. Ja, det sier seg selv. Endelig fikk jeg liksom noen respons. Endelig var det noen som... Men jeg tror det er viktig at liksom i det vi prater på sånne ting, og jeg håper at folk forstår, vi ønsker ikke å tråkke på noen her, og være slemme med noen. Men det er et skille på å være sykelig overvektig, og være for tynn. Altså, det er mellomskiktet, så på en måte, det skal ikke være farlig da, å si fra til partneren sin. Nei. Altså at nå synes jeg nå er du trullt inn, Bjørn. Mm. Ikke sant? Samme som nå ser du har trent godt, da kommer jeg med positive komplimenter. Du ser godt ut. For det er det du driver og trener. Du skal jo opp i vekt, og du ser rund og fin ut. Mm. Så at det kommer... Men hadde det vært pløsete, og ikke sett frisk ut, så hadde jeg sagt det også. Ja. Ja. Da hadde ikke jeg stilt opp andre poddene. Check your diet. Drattebatt. Ja, drattebatt. Ja. Ja. Så det føler min is. Ja, neste må du jo. Finnes det et godt tidspunkt for å sende en dick pic? Nei. Og det vet jeg ikke. Hva er dette dick pic-greiene? Hva er det for noe? Ja, du vet jo hva det er direkte oversatt. Men, ja, men hva er fenomenet? Ja, men spør blotting. Du meg om det? Det er blotting. Nei, det er bare samfunnet. Det er blotting. Når ble det ok for gutta å drive med det? Ja, men når ble det ok for jenter? Sier du at du ikke har lyst på bilder til å ta dama i... I fri posis. Det er to forskjellige ting. Ja, det er to forskjellige ting, ja. Kan ikke sammenlignes. Åja, det er det. Nei, hvis jenter gjør det, så er det ikke blotting, men gutter gjør det, så er det blotting. Ok, ja. Men jeg kan sette pris på en god dick pic, ja, men ikke fra hvem som helst. Nei. Det er jo fra den som, som er i interesse, da. Ja, men hvis jeg, det som parker i garasjen. Bare, men jeg har faen ikke fått så mye av det. Jeg tror ikke jeg er... Skal vi gjøre det samme som du gjorde opp mail? Oppfordre snappen av direkten, for der skjedde det. Da ble det heftig reaksjon på snap. Ikke gjør det. Tre dick pics fikk jeg. Gjorde du det? Ja, ja. Følte du det brukt? Nei. Ja, det bare sier jeg nå. Jeg skal ikke ha noen dick pics. Nei, så ikke send dick pics til Mona da. Nei, men til Bjørn. Men jeg så det. Jeg husker ikke hvilke stand-up-artist det var, men det var i hvert fall en dame. Og hun sa det at det beste du kan gjøre hvis du får en dick pic du ikke vil ha, det er å sende en tilbake.
Oi. Ja. Den var... Ja. Det er et jævlig godt råd. Bare finn bildet av en kuk og send tilbake, så blir det stille, skjønner du. Oi. Jeg så etter på Instagram sånne der humorgreier, så satt jeg en som bare, oh, here's my family, and there's my kids, and here's my dick, sorry about this. Og satt og viste alle. Ja, for det er ganske vanlig, tror jeg. Men ja, jeg vet... Ja. Nei, jeg vet ikke. Jeg hadde ikke tørt. Jeg vil ikke ha uten at jeg har interesse av den personen. Jeg tror ikke jeg hadde tørt å sende ut det. Nei, ikke nå til dags i hvert fall. Nei. Fy faen. Men mindre, som du sier, da, Mona, at det er fra den ene. Som ja, det er en intim... Da må altså, en riktig tidspunkt er hvis dama øler opp til deg selv. Ja. That's it. Men hvis du er mann, og sett noen som synes er pen ut, liksom, så er det ikke et sjekkemur. Bare sånn plutselig. Nei. Det er helt sjukt. Det er blotting, folkens. Ja. Og jeg har hørt flere damer som har fått sånn, bare, sånn ut av det blå. Og det har blitt sånn, hva skal jeg med den der? Ja, når fant vi gutta ut at du vet jo hva du skal med. Jo. Ja, men hva skal jeg med det bildet? Ja. Skal det være fristende? Er det det? Titt, ja. Se på min. Her er det med ost. Kanskje er det du mener? Ja, har vi noen flere? Eller? Jeg må åpne denne snappen her. Jeg er nervøs når jeg skal åpne snappen. Ja. Faker jenter orgasme ofte? Og enda viktigere, faker dama mi orgasme når hun har sex med? Og det er jo det enda viktigere spørsmålet. Det kan jo ikke vi vete, da. Det vet jo ikke vi. Nei. Der burde egentlig... Hvis dere er i tvil, da. De gutta, hvis jeg sender dick pic til en bjørn, så kan vi svare utifra det, om man faker. Mm. Gjør det. Det er så snill. Er det en liten sånn snill? Nei. Her er det 90% sjans for at du faker. Nei, men gjør jente... Jeg vet ikke. Jeg kan med hånda på hjertet si at jeg har aldri faket. Oi, så bra. Ja, men det er bra. Det kan jeg på tro og ære si. Ja. Nei, vi men, får ikke faket, så det... Nei. Men hvorfor gjør noen jenter det? Det er sikkert sånn orgasmepress, vet du. Ja, jeg tror det. Mm. Og så er det sånn, vil bli ferdig, så bare, nå er jeg ferdig, nå kommer jeg. Det må være noe sånn. Er det en sånn hashtag orgasmepress ute på Instagram? Det vet ikke, jeg bare tenkte, det var det første jeg tenkte at hvis gutten driver og skal prøve å få til det da, på en eller annen måte. Jeg vil du liksom ikke skuffe, da. Ja, jeg tror at det er de jentene da, som føler behov for å gjøre det. At det er ut av medlidenhet, at de ikke skal tråkke på manndommen til typa si. At de på en måte er redd av at, liksom, at du svetter og kjører på sånn jævlig. Og så får du egentlig ikke til noe særlig, og så har ikke hun samvittighet til å si at Bjørn... Det er dårlige greier, altså. Men du er jævla bra på veldig mange andre måter. Ja. Du er en bra familiepappa, den årlige type, men du funker jævla dårlig i bingen, og så bare faker av det for å rett og slett få det etter. Men da gjør det vondt verre, tenker jeg da. Nei, du ønsker deg bare godt. Jo, men da gjør det vondt verre langsiktig. Langsiktig så blir du jævla dårlig for jenta, da. Men jeg tror at... Ja, men det blir dårlig for forhold, da. Ja. Og det blir i hvert fall dårlig for gubben, da. Det blir jo en sånn livsløgn ut av det, da. Ja, det da blir den dagen han får finne ut dette, da. I tre år så har du faker, liksom. Altså, da har du problemer med å rode unna den. Du må aldri innrømme, da. Ja. Ja. Så det er jo like greit å være en stor møkta. Men alle er forskjellige. Du kan ikke innrømme det, altså. Nei. Har du gjort det, så må du bare leve. Nå fikk jeg bare... Jeg er ganske sikker på at det er noen damer sånn, i en sånn brudd. Bare, jeg faker alle greit. Det er litt bikk. Ja. Da får du med bare... Smash, der fikk du den, kamerat! Gå hjem og føl på det, du. Ja, fy faen. Men det har jeg liksom tenkt på. For det er når det du har orgasme. Så... Da liksom jobber jo musa. Mm. Kjenner du ikke det da? Jo, kjenner det. Men, ja. Men så hvis du ikke kjenner noen ting da? Ja, men dette er veldig innrømt. Det er forskjell på orgasmen. Jo, det er det. Og så spørs det hardt der og mye sånne ting. Og så er det noen som kommer, bare du toucher borti der, eller bare du inni, og så er det noen som ikke faktisk klarer å komme uten at du må hjelpe til. Ja, det er jo det vanligste. Ja, det er jo det vanligste. Ja, og det er ikke noe, det tror jeg mange gutter føler på at det er en skam, for de tror jeg bare putter kølle inn i, og så skal komme etter noen minutter med hard banging. Det er ikke sånn. Ikke voksne gutter. Nei, ikke voksne, men yngre da. Så det er liksom, men det er sånn de tror det fungerer.
Sånn var vi porno. Nå yngre. Ja, det er porno. Ja, for det er porno. Det er jo tilbake igjen til industrien. Ja, for da er det bare å stå og dunke på, og så kommer jo jenta, så det tjukksetter. Samfunnets store samlivsleksikon. Men det er jo faen ikke sånn. Nei, det er jo ikke det. Så jeg tror de fleste må hjelpe til litt. Ja, ja, og det er ikke noe nedverdig, det synes jeg da. Mm. Ja, og så handler det på en måte om at jenta også er på en måte tent da. For det, og trygg på at det er sånn gjør jeg det, så her liksom. Ja, for det blir jo litt samme som hvis jenta på en måte er med i samleie, og du på en måte ikke gjør at hun på en måte er med på opplevelsen, så blir det samme som en jente skal få slappisen din til å komme. Det funker jo ikke, ikke sant? Mm. Og så hvis utgangspunktet er at du ikke legger et rammeverk rundt der hun finner hele opppissene, så må jeg fake den. For det blir samme som at han skulle prøve å få... Hun må jo ikke fake den, hun kan bare gi faen, liksom. Ja. Men da føler han seg dårlig også. Ja, det har jeg gitt faen i hele mitt liv, ja. Ja, da må du bare ta samtalen etterpå, da. Ja, men jeg tror det er jo en grunn for at jenter driver og faker dette der. Ja. For de vil ikke ta samtalen, tenker jeg. Ja, eller du vil være perfekt, da. Ja. Ja. Fortsatt så står det på mitt. Da har jeg bare å ta samtalen. At din løsning på det er den riktige, uten tvil. At du på en måte at dere ikke juger på det, at den sier det. Ja, men du må liksom være såpass trygg på deg selv, føler jeg. At det du liksom bare kjører på. Mm. Du er ikke så trygg på deg selv i livet, ikke sant? Og legger du det til en vane da, så drar du kanskje med deg den videre inn i neste forhold, ikke sant? Mm. Så, ja, så det handler om åpenhet rundt det, og så forhold til at vi sitter og prater som vi gjør nå, at det ikke skal være så fløyt belastet. Men ikke fake, vær så snill. Dropp det. Vær deg selv og være finn ut av det i sammen. Ja, det er lurt. Skal vi se. Når gutter får såpe i tissehullet, så brenner det som bare det. Skjer det med jenter også? Den kan du få svar på, Mona. Ja, men det handler jo litt om hvordan såpe du bruker da. Ja. Hvis du bruker såpe som er ment til å vaske i underlivet, så skal du ikke svi. Nei for det refererer til, det er på en måte at du får sterk såpe i underlivet, og så svir det. Ja, for det svir jo på både gutter og jenter. Det skjer på dere også. Ja, for det blir for sterkt da. Ja. Men du, hva var det du skulle spørre meg om? For jeg har skrevet sopp her, og så var det noe du skulle spørre meg om. Jo, for det fikk jeg jo på telefon. Da var det en som spurte... Faen at jeg ikke lagret den, vet du. Men det var et, kort sagt, da var det damas hadde sopp i underlivet, og noe som er helt normalt. Ja. Og da lurte han på, kan den soppen smitte over når han har sleiket hun? Og i munnen? I munnen, ja. Oi! Ja, på tissen er det greit med, tenker jeg. Dåsesopp i kjakan? Ja, men det er det jeg lurte på. Du kan få sopp på tunga. Kan det? Ja. Vet du? Sånn kvitt belegg. Oi! Sjukt kvitt belegg. Nei, for det kom jeg til å... Men jeg vet ikke om det overføres direkte, altså. Nei, for det jeg kom til å tenke på, ja, altså sånn får du mer enn penis og vagina, det er jo greit, det skjønte jeg, men tunga, eller om du får rundt kjeften og sånn, altså, det ble jeg litt nysgjerrig på selv, og så tenkte, faen, hun er jo... Ja, nå fikk jeg en sånn tanke her. Du jobber jo med, på sykehus og sånn. Ja. Kjenner du ikke en sånn dåsedoktor? Som er... Dr. Pussy. Som kunne komme og fortelt litt om alle sånne... Så det hadde vært litt spennende å få de tekniske svarene da på. Da har jeg mye spørsmål. Du har det, ja. Da skal du være med også. Da blir vi fire, da. Ja, fire. Ja. Å, da. For jeg vil være med også. Ja. Ja, men du kan jo dette der. Ja, nei, jeg gjør jo ikke det. Så hvis det er noen... Jeg vet jo ikke om du får sopp i munnen. Enten om du kjenner noen, eller om det er noen som sitter og hører på som kjenner noen, eller at de driver med deg selv. En gynekolog heter det. Ja, det gjør det vel. Vi begynner der, så vi ikke på en måte ødelegger for oss selv med invitasjonen der. Noen som kunne komme med informative ting. Ja. De ser sikkert masse ting. Men jeg vet om meg jeg kan spørre. Gjør det. Mm. Det er kult. Takk. Ja. Mm. Har vi noen flere nå? Ja. Jeg har en snap jeg må begynne å åpne her. Oi. Ja, kanskje du skal ta en nå? Ja. Det er jævla vanskelig dette her. Det kommer garantert noe til meg. Bare vent nå. Okay, her var det bare hvor, skal jeg sjekke min? Hvorfor er bas så fet nå? Ja, jeg kan tenke meg at dette var den der... Nei. Var ikke det? Å nei, da var det bra jeg ikke sa noe da. Nei, fordi jeg et mer enn deg. Her med tre stykker med godt humør i samme studio, så blir dette helt konge. Tusen takk. Takk, det stemte jo. Her var det bare smashing opp. Ja, det stemte jo. Biceps og noe greier. Det stemte. Det ble mat. Jeg fikk her. Og det hadde vært godt. Ja, for du skulle ikke spise i dag. Jo, jeg skal ete noe etterpå. Åja.
Om to timer. Ja, for hvis, skal jeg se, når du først, først pusher denne syke podden på folk, så kan du vel si hvor de kan finne den hen da? Spotify. Spotify. Ja. Du finner den også. Du er også i iTunes. Ja, kommer egentlig alle steder der du kan søke etter podcaster ja. Og musikk, så kommer den opp. Han ligger også ute i sin helhet med video på YouTube, YouTube. Og så kommer han opp på Segedor Media, som sier etter hvert. Mm. Men jeg veldig glad for alle som spiller på Spotify, for det litt viktig for oss å ha en god porsjon, eller posisjon på Spotify. Mm. Jeg tror Spotify en greie, og det gratis, folkens. For mange tror da at du må ha den premium-greia, men selv om du da laster inn Spotify, den gratis-versjonen, som ikke koster en krone, bare åpner en profil der, så kan du høre på hele podden uten avbrudd av reklame, for vi har hukata, så det kommer ikke reklame på den podden. Ja. Hvor finner jeg livesending? Det er noen som har lyst på livesending. Tør vi det noen gang egentlig? Kjøre live? Herregud. Ja, ja, ja. Jeg hadde syntes det var kult. Det hadde faktisk vært litt kult. Men hva, ja. Jeg har en venninne i Oslo som er involvert i et sånn utested, som har en sånn scene og greier. Hadde dere vært opp for det? Jeg bare tenkte på, hadde det vært kult? Og da må vi høre litt av med dem som hører på, men det synes det var kult at vi hadde rigget opp og kjørt livesending på en scene der folk kan sitte og spise nøtter og drikke øl og kveles i tullpratet. Hva tenker du om det? Du spør meg? Ja, dere to. Nei, men du kjenner det på meg. Ja, ok. Da fikk jeg svar der, Mona da. Ja. Hadde du tørt? Ja, jeg hadde jo tørt. Ja, det tror jeg hadde tørt. Og så er jeg wingman hennes da, så det har gått bra. Ja, ja. Ja, for jeg ser i utlandet så har det blitt ganske vanlig der, at du har sånn type live-podcaster da, som kan møtes opp, som jeg vet ikke mange som har orket å komme. Men du kan gjerne sende på en melding eller et eller annet folkens på inboxen til Nordpodden, om det hadde vært interessant hvis vi hadde kjørt det. Så, men jeg hadde syntes det var veldig gøy, og så kunne vi kanskje hatt inn noen ekstra gjester, eller fått tak i en stand-up-komiker. Det hadde vært greit med noen gjesteopptredner da, ja. Tror du ikke det? Nei, da må vi bare, i stedet for vi er veldig dårlige på å forberede dette her. Så da ja, vi forbereder jo ingenting. Så da kunne du kanskje bare forberedt. Jeg møter opp, 10 minutter for sent, vel man merker, men ja. Skal vi se. Vi må sensere litt her, så ja. Sånn er det uten å sende som fri. Still hva dere vil, ikke noen handlinger. Ja, ingen, nei. Det er sikkert mye jeg hadde ikke fått noen spørsmål. Synes jeg var litt kjedelig. Ikke noen spørsmål. Ja, nå, se på han. Dette har med meg å gjøre. Nei, ja. Ja. Det var Mona. Nei, det var Mona. Ja, hun ville jo ha spørsmål. Det viktigste spørsmålet er vel, er Mona single? Den har jeg fått også, to unger her. Om Mona er single? Nei, ikke om det. Det vet jo ikke jeg selv ennå. Nei. Nei. Det er vi ikke. Nei. Da var det mange som datt ned da. Ja. Helt sikkert en hel høv. Ja, det vet den aldri. Nei, det er egentlig bare pokker og tjukk du har blitt. Jeg synes du ser bra ut, ja, men ok. Jo, takk. Mer å ta i, mer å være glad i, tenker jeg da. Ja, men du trener jo for det da. Ja. Kan dere prate om noe annet enn bare trening og mat i dag? Hilsen anonym. Ja, nå har vi ikke pratet om mye trening og mat. Pratet vi så jævlig mye om trening forrige gang? Nei, jeg tror ikke. Jeg og August har gjort det. Du visste jo ikke at jeg trener en gang, så vi kan jo umulig ha pratet så jævlig mye om det. Nei. Men jeg får trener med meg. Trener du, sa du? Nei, nå fikk du til å høre sånn der stygt ut, sånn trener du? Nei, men du sa, du ga jo meg et veldig fint kompliment, at jeg hadde veldig, at bicepsen min er markert og fin. Mhm. Det kommer kanskje få en historie fra ungdommen med rød moped i Moelven. Med nos. Det, det handler ikke om meg. Nei, det handler om han der bortpå, tenker jeg. Eventuelt noen røverhistorie fra moped-tida. Spør for en venn. Kanskje litt tabubasert sykdommer. Har du noen tabubaserte sykdommer å dele? Nei, jeg har aldri hatt kjønnssykdommer. Ikke helt. Og noen sånn tabusykdommer, det skal være for noe. Tabusykdom, altså. Nei, men det er jo sånn... Spiseforstyrrelser og sånn, da. Er det det? Ja, men sånn som jeg ser det, da. Mm. For jeg ser mange forskjellige pasienter. Og det, vi kan jo ikke kalle noen sykdom for tabusykdommer. Nei, nei. Men det jeg er kjemperedd for, det er jo at jeg skulle havne og få en stomi på magen. Derfor? At du bæsjer i pose. Bæsjer i pose, ja. Gjennom magen. Utlagt arm. Det kan skje, tror jeg. Mm. Den tror jeg, det synes jeg, men de som får det, de pasienter som jeg møter, som har fått det, de har jo fått det av en grunn da. Ja, ja.
Og det, de er, mange sier at det er jo det beste som har skjedd. For at de hadde så problemer med ja. Det andre. Men, men hvis du liksom får det sånn nesten akutt på grunn av sykdom, eller at du noe kreft eller et eller annet sånt noe, så tror jeg det kan være ganske skje periode å vende seg til det. Altså. Og i hvert fall hvis du prater om, om i samlivet da, hvis det du må ligge og knulle, ja. Og så har du en sånn pose på magen, og så plutselig så bæsjer du i posen mens du driver og har sex, liksom. Ja, hva tenker du, Bas, hvis du hadde møtt deg dame da? Superforelsket, alt er veldig bra, liksom, og date og ordne og styre, og så bare have to break it, liksom, og så bare, og så jeg bare sånn, bli med hjemme til kveld, men vær klar at jeg har en pose på magen. Hvordan hadde du forholdt deg til det? Hadde du bare hevd deg rett ut og bare så... Og hvis jeg hadde møtt deg sånn der? Ja, og så på en måte så merker du at hun på en måte holder tilbake. At jeg ikke vil si det, ikke sant? Du har vært ute og... Ja. Dere har vært på Kina, spist middag og ordnet styret. Og så ved et eller annet tidspunkt da, fått dere kvelvet deg noe vin, og så skal, dere, skal hun bli med deg hjem. Mm. Og så bare står her liksom og du... Jeg har en sånn... Også på morgenen, ja. Ja, første jeg tenkte var sånn at, jævlig kult at jeg sa ifra så tidlig liksom. Du er på tur opp trappa, Ari. Hæ? Du er på tur opp trappa. Ja. Du har kul på buksa, du er klar, og så kommer det. Vi må jo si det ved et eller annet tidspunkt, du er utsatt og utsatt det. Åf, tenk så vondt. Et, ja, men det, det må jo være vondt for hun. Ja, for hun, ja. Ja, ja, ja. Stakker, og, men hvordan hadde du reagert det, hva ville du sagt? Men nå prater jeg for meg selv, da. Ja, ja, ja. Jeg har aldri opplevd dette, så jeg må tenke bare sånn hypotetisk. Jeg tror egentlig at hvis jeg, når vi har gått såpass langt, da holdt på seg at du skal bli med meg, så er jeg interessert. Da er det et eller annet jeg har falt for, tenker jeg da. Mm. Så da ser ikke jeg noe at den, den posen blir en hindring. Men heller sånn at det har vært en utfordring, for jeg kan jo ikke noe med dette. Så jeg vet jo hvordan det ser ut. Så jeg hadde vært nysgjerrig. Mm. Så jeg hadde jo, sånn jeg kjenner meg selv, så hadde jeg spurt. Og begynt å, men jeg vet ikke, og, da måtte jeg prøvd å prate med meg da, for det er en del ting jeg ikke vet om dette. Så jeg måtte ha fått ut til å forklare hvordan dette fungerer. Ja. Ja, ja. Det hadde liksom. Jeg sikkert ville gjort. Ja, så jeg ser ikke på at det hadde vært noe... Det er ikke sånn at jeg, nei, hun hadde kastet på døren fordi hun er en påse. Altså, nei, herregud, du hadde jo ikke gjort nei, det. Nei, det hadde jeg ikke gjort. Men derfor jeg sa det, det er jo på grunn av det jeg pratet om i forrige episoden. Mm. Med at jeg er så redd for å drite borte. Ikke sant. Og tenk å ha den atot, ja. En, på en pose da, på magen som du ikke klarer å kontrollere når det kommer, og luft og alt sånt, kommer jo på den posen. Mhm. Mm. Det hadde vært, det, der hadde jeg måtte ha brukt jæklig lang tid da, for ja, ja. Å klare å tolerere den. For min del så hadde det ikke vært en dealbreaker. Liksom, nei, ikke en dealbreaker. Men det, sånn for, jeg tror, jeg ville bare lært mest mulig om det. Mm. Og så spørt spørsmål, og så bare på en måte at vi avkriminaliserer det, holdt jeg på å si. Mm. At du bare kan forklare og ordne og styre, og så og sånn at det på en måte vi bare får lufta den ut da. Også, sånn at, for da hvis du på en måte er nysgjerrig rundt det og spør litt rundt det så betyr det at da bryr jeg meg ikke så mye hel så kanskje hun eller han da hadde på en måte følt jeg tror ikke jeg hadde nei. Men jeg skjønner jo det på en måte hadde jeg på en måte hatt en pose på magen så hadde jeg syntes det hadde vært skikkelig kleint. Jo, det kan jeg jo skjønne. Ja, så det kan jo være for gutten også, det. Ja, ja. Jo, jo. Ja. Så ja, da, ja, ja. Det er jo det, akkurat det samme, da. Ja, ja, det er jo ja, ikke ja. Noen forskjell. Nei, jeg hadde nok følt det som veldig kleint til å begynne med, men det er som Bjørn sa, altså hvis det er veldig mye annet bra der, så har jo dette ingenting å si. Nei, ingenting å si. Ingenting å si. Ikke noe. Men det var liksom først som dukket opp i hodet mitt som tabu-sjukdom for ja, meg, da. Ja, men det kan jeg tenke på. For det har ikke jeg tenkt på, men det var... Ja. Har du noe mer spørsmål, August? Det er bare noen som lurer på hvordan det går med blekingen din, Bjørn. Om fargen holder seg. Vet ikke hvordan fargen er. Bare for det som ikke har hørt den andre med Bjørn, så bestilte han seg en sånn... vi blir ikke ferdig med det. Altså, vi bestilte en sånn... eller vi, sa jeg. Du bestilte en sånn surprise-pakke. Vi? Og så fikk du en potensring. Nå ble Mona dratt inn etter. Ja, så fikk du med en blekningsmiddel for anus. Og så valgte du da å bruke det. Som du sagt, så rydda litt opp i blomstbeddet ditt. Mhm. Påførte det med en følsom finger. Ja. Er det varig? Vet du, nå har jeg ikke sett etter, faktisk. Skal jeg helt ærlig, så har jeg glemt det. Jeg har ikke tenkt på det. Ja, det ser du hvor viktig det er, da. Ja, men det var bare... Det har jo ingenting å si. Nei, jeg har ikke sagt at det har noe å si. Jeg nei, sagt, nei, jeg, men vi pratet på det. Ja, nei, hvor nøye er det, liksom? Nei, har ingenting å si. Men da er vi heller på den hygiena, da. Ja, ja. Ja, men alle kan jo... Men du er ikke brun i ræva for at det er...
møkk der. Nei, det er pigmentering. Ja. Mm. Det googlet Mona sist. Ja, så det er jo greit. Men det er jo så, for den fargen, da, det vil jo ikke vedvare. Det er ikke sånn at det er jo som det bleker håret. Nei, du må holde deg vel like. Ja, du må holde deg like. Du får ettervekst. Ja, du får ettervekst, ja. Ja, nå er det vel, så neste år nå, så må jeg vel ringe Blomsterfinn for å rydde opp i blomsterbeddet. Hold opp litt. Nei, ja. Tøft. Nei, jeg synes dette fløter bra i dag, ja. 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 Jeg har fått være med om mye... Mye temaer. Mye temaer. Håper vi får flere spørsmål, da. Ja, det har vært veldig fint. Vi er litt avhengig av det. Ikke litt, vi er veldig avhengig av det. Ja. Ja. Så feel free til å sende meldinger og melde for den slags skyld. Og så skal vi sjekke opp litt på denne live-greia på scenen, for den tror jeg hadde vært... Ja, du kunne tenkt deg det veldig. Ja, jeg gjør meg på alt, ja. Ja, jeg hadde også vært veldig gøy og prøvd. Og så ser jeg bare sånn i utlandet. Men da skal vi... Kan vi si at vi gjør det hvis det er, at vi føler at det er nok folk som gidder å møte? For det eneste som blir en sånn livesending som plager meg, da, er at vi liksom ordner og rigger opp og gjør dette der, og så bare sitter vi her alene. Ja, fy faen. Den er ikke jeg, altså. Ja. Så, det er jo... Ja, nei, men... Bryr meg ingenting. Skravla går, eller ikke? Jeg har ikke noe å si. Nei. Så kunne folk ha kommet i publikum bare, er det noe du lurer på? Og så bare stille meg spørsmål. Jo, men hvis det ikke kommer i publikum? Ja, nei, da får vi bare sitte og prate med alt mulig annet. Vi sitter jo bare her nå, da. Kakler, så... Ja. Det er ikke noe publikum her. Nei, så det er ikke verre enn at du bare slår ned vegga, liksom. Nei. Har ingenting å si. Nei, jeg vil nok, skal jeg på en måte ta brydder med å rigge opp på ordne og styre, så vil jeg vite at det i hvert fall er noen som er interessert å komme, da. Ja. Så er det interessant, så er det kult. Ja, men vi kommer og... Ja, vi stiller opp, vi. Og så hadde det vært utrolig kult å knytte kontakt med en gynekolog. Ja, det skal jeg prøve. Ja. Jeg skal prøve. Jeg kan ikke garantere noen ting. For jeg vil jo tro at de menneskene som jobber i det yrket der, og er halvproff på dette her, vet om veldig mange ting. Men da må du, hvis jeg får til det, ja, da må folk stille ordentlige spørsmål også, da. Ja, og så vil jeg tro at dem som er gynekolog, at dem også vet en del ting. Som man får mye spørsmål om, da. Ja. Sånn mytebelagte ting, liksom, som vi kan på en måte rydde opp i. For det er jo mye rart vi lurer på hvordan egentlig svaret ligger der ute på. Altså. Nå skal vi høre mye dum vet om manusbleking, for jeg har ganske... Mest sannsynlig så er det kreftfremkallen å drive med det. Som alt mulig annet. Ja. Ja, skal jeg gullføre natt i Solvang? Ja. Ja. Nei, men dette synes jeg gikk bra, ja. Veldig bra. Ja. Skal vi call it a day? Ja, vi runder av der. Vi runder av der. Ja. Tusen takk for at dere tog i tid. Lige med deg. Takk. Yep. Vær så god.